på kveldens siste hovedforestilling på dagens program. Det da tre tullinger fra Tingvoll som skal være konferansere på showet her nå. Av liv hos oss i dag. Vi skal først starte med en film fra Sunndal Skateklubb før You Får Bryt Løs. Storhåndet! Ja, navnet mitt da Robert Abrahamsen. Tor Rabben. Og jeg heter Runa.